Hei, god kveld, assalamu alaikum. Mitt navn er Ali Chisti, og dere hører på Radio Voice of Oslo. I dag, nok en gang, har vi med oss en profilert menneske, må jeg si. Først av alt, Noman Mubasher, velkommen skal du være. Tusen takk, tusen takk. Noman, det er jo nå slik at det er veldig mange som kjenner til deg. Men så er det også kanskje andre som ikke gjør det, så jeg tenkte egentlig at du kunne starte kort med å fortelle litt kort om deg selv. Hvem du egentlig? Ja, jeg heter jo Noman Mubasher, og jobber i NRK. Det vel der de fleste kjenner meg fra. Har jobbet der i mange år, laget mange ulike type program. Har pakistanske foreldre, født i Lørenskog, vokst opp i Lørenskog, og så har jeg bodd i Oslo i hele mitt voksne liv. Og nå jeg hos deg. Og prate med deg. Ja, det setter jeg veldig pris på, Noman, at du tok deg tid for å komme og snakke med oss i dag. Jeg er sikker på at det er mange som har ventet på denne sendingen her, og jeg ser at allerede har det begynt å komme mange mennesker med oss. Før jeg går videre, har dere noen spørsmål rettet til Noman, eller det vi snakker om, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet, så skal jeg viderebringe eller videreformidle det til Noman etter hvert. Noman, først må jeg bare spørre deg. Jobben i NRK. Hvordan er det? Hvordan er, ja, trives du? Jeg elsker jobben min. Jeg har egentlig hele mitt voksne liv jobbet i NRK. Jeg begynte i NRK da jeg var 22 år gammel. Så jeg pleier å si at jeg har vokst opp i NRK. Og det var veldig sånn tilfeldig at jeg begynte der. Fordi jeg studerte i England, journalistikk. Og så var jeg hjemme i påskeferien, og så hadde jeg allerede da jobbet litt i en sånn lokalavis som heter Romerikesblad. Mm. Og så sier en gammel kollega meg, du Noman, har du hørt at i NRK så leter de etter unge, talentfulle, nysgjerrige journalister som kan begynne å jobbe i et program som heter Migrapolis. Det var da et nytt program da, som skulle starte opp. Og så sa hun, jeg synes du burde søke. Og så sa jeg, jaha, ja, jeg kan jo søke, men jeg var ikke interessert i å jobbe med TV. Jeg synes det var veldig spennende å jobbe med avis, da, å jobbe som journalist i en avis. Og så søkte jeg, og så intervjuet de meg på telefon faktisk, mens jeg var i England da. Jeg hadde reist tilbake. Og så fikk jeg lov til å prøve meg. Jeg ble veldig overrasket. Skal jeg få lov til å prøve meg i NRK? Jeg som er så ung, jeg har ingen TV-erfaring. Og så kom jeg tilbake til sommeren og begynte. Og så etter et år cirka så fikk jeg fast jobb. Og det var da jeg begynte å lese nyheter. De av våre voksne som ser på eller hører på meg nå, husker jo meg at jeg begynte å lese nyheter i Østlandssendingen, de distriktsnyhetene for Oslo og Akershus. Og det var jo veldig, liksom, den gang veldig stort, fordi det var ingen andre på TV, i hvert fall ikke som leste nyheter med utlandsbakgrunn. Så da var det mange som på en måte, liksom, det ble mye prat da. At, oi, vi har fått en pakistaner på TV som leser nyheter. Sånn startet det NRK. Mm. Ja. Ja, veldig interessant, må jeg si, Noman. Noman, du snakket litt om Migrapolis. Det var jo et program jeg vokste opp med, husker jeg. Og det er jo ikke, å finne på skjermen i dag. Savner du en sånn type program på TV-skjermen i dag, Noman? Egentlig ikke, fordi det NRK bestemte seg for var at ok, vi har kjørt Migrapolis i 20 år. Nå må vi skal fortsette å lage serier om det flerkulturelle Norge. Men det er bedre at vi lager sånn spesifikke serier rettet mot forskjellige grupper. Og jeg har jo selv bidratt med det å lage serier som Råda, hun norsk-somaliske toppmodellen, og Vita Wanda, og forskjellige reiseserier. Så vi lager fortsatt flerkulturelle tv-serier, men det skal ikke være en serie som bare handler om det da. Det skal være en slags tv-serieformat. Mm. Noman, du har blant annet veldig mye annet du foretar deg, har gitt ut faktisk 4 bøker, og den første, eller en av dem i hvert fall, jeg vet ikke om det er den første, men den heter så mye som Mitt liv som Ola Noman, og der har du på en måte, på en humoristisk måte, prøvd å formidle hvordan det var å vokse opp som barn av pakistanske foreldre på Lørenskog. Kan du fortelle litt om boka, hva handlet den om? Ja, nei, altså, jeg har jo alltid drømt om å skrive bok. Det var liksom min største, første drøm. Jeg ville bli forfatter, og da jeg da etter hvert begynte å jobbe i NRK, så
tenkte jeg, nå må jeg gjøre noe med den drømmen, og så snakket jeg med et par forlag, og alle tenkte eller sa til meg at hvis du skal skrive noe, så burde du skrive noe om din egen oppvekst, hvordan det var å vokse opp som norsk og pakistansk i et kanskje mye mer vitt samfunn enn det vi har i dag. Da. Så, men de ville gjerne at jeg gjorde det med humor, da, hvor jeg både på en måte kunne harselere med meg selv og litt med min bakgrunn, men også på en måte, men gjøre det med kjærlighet. Så da skrev jeg om min oppvekst i Lørenskog på 80-tallet, hvor jeg da vokste opp. Liksom, vi var den eneste pakistanske familien i hele nabolaget. Og faren min jobber jo på Ahus. Det gjorde han den gangen, det gjør han fortsatt, selv om han egentlig pensjonist. Og så bodde vi der, og det var jo mye morsomt som skjedde som barn, og kanskje mindre morsomme ting. Og boka ble veldig godt mottatt, husker jeg. Og veldig mange med pakistansk bakgrunn leste den den gangen. Og jeg får fortsatt meldinger fra ungdomsskoleelever og videregående skoleelever som leser den i dag, fordi en liten del av boka står med i et par norsk- og samfunnsdagbøker. Så de leser den ene siden eller to sider inn i den liksom, samfunnsfagboka, og så spør de meg om jeg kan hjelpe dem med særoppgave, fordi de har valgt den ut som særoppgave i norsk. Og så sender de meg en melding, så de litt desperate, så sier de, du må hjelpe oss, vær så snill, bror, Bhaijan, du må hjelpe oss, og så sier jeg, ok, jeg kan hjelpe dere. Ja, så spør de sånn, ja, hva egentlig ironien på den og den siden da, liksom sånne spørsmål. Og så tenker jeg, ok, jeg får hjelpe dere nå, så hjelper jeg dem. Og så sender de meg en melding, tusen takk, Bhaijan, vi fikk 6. Og så sier jeg, ok, så bra. Sånn, ja. Det en pakistansk måte å gjøre det på, Noman. Du kjenner deg sikkert litt igjen i dette her. Ja, men jeg tenker sånn, det bare hyggelig, for jeg tenker sånn, ok, når de blir større og begynner å jobbe og sånn, så kanskje de tenker meg og tenker at han hjalp oss den gangen, og kanskje hvis jeg trenger hjelp, så kanskje de kan hjelpe meg med noe. Ja, nei, veldig, veldig positiv tilnærming til det hele, må jeg si, Noman. Og du jo egentlig veldig positiv av deg. Ikke sant? Når jeg ser deg på TV-skjermen, du jo alltid blid, du glad, du smiler alltid, og du blir helt sikkert både trist, lei deg og sint, ja. Du også. Men man ser jo ikke det. Kan jeg bare spørre deg, du alltid blid? Nei. Altså, jeg kan bare skikkelig sur. Altså, nei, jeg kan det, men det er litt rart det der, fordi de gangene jeg blir skikkelig sur, eller sint, er det egentlig på barna mine. Men det jo sånn typisk, ikke sant? De sier at barna får fram det beste i deg og det verste i deg. Så av og til liksom, når de ikke hører etter, eller ikke gjør leksene, eller ikke sant, rett og slett, sånn som vi alle foreldre vet hvordan barn kan være, så da blir man skikkelig sur. Men det som er så rart er at etter en liten stund så får man dårlig samvittighet. Og så tenker man, jeg burde ikke ha sagt det, eller jeg burde ikke ha gjort det, eller jeg burde ikke vært så streng. Og så tror jeg liksom, vi alle ønsker å være perfekte foreldre, og gjøre det beste og det riktige. Og så tror jeg også at vi ønsker ikke være sånn som foreldrene våre var. Og vi har jo alle vokst opp med liksom, foreldre fra Pakistan, med en helt annen oppdragelsesmønster, og hvordan de oppdro oss er jo veldig annerledes fra kanskje hvordan vi oppdra våre barn. Da. Men jeg tenker likevel at jeg legger merke til at jeg tar med noe av det pakistanske i den oppdragelsen, da. Det gjør jeg. Ja, men jeg må jo bare skyte inn da, at det jo veldig mye som bra i den pakistanske oppdragelsen. Ja, da. Ikke sant? Og det jo nettopp det at du har den muligheten til å kanskje kombinere både det norske og det pakistanske. Det jo en klisjé å si dette er noe, man. Men, ikke sant? Vi med tokulturell bakgrunn har faktisk en unik mulighet til å ta til oss det beste fra to kulturer, og, ikke sant? Og blande det inn kanskje og lage kanskje litt vår egen kultur. Noen tanker du gjør om det, Noman? Altså, den tokulturelle bakgrunnen du har, er det en berikelse, eller så føler du at det bare er, bare noe skit? Det er en berikelse, men så har det også vært ulemper med å ha tokulturell bakgrunn. Jeg tror det som er vanskelig er nok det der å vokse opp, ikke sant, med å være litt i spagat mellom to kulturer i hele oppveksten. Og det tror jeg veldig mange som har samme bakgrunn som oss kjenner på. Men jeg tenker at det som er en berikelse er jo det at man kan hente erfaring fra forskjellige, ikke sant, forskjellige bagasjer og gjøre det beste ut av det. Og jeg pleier å si at jeg tar det beste jeg liker fra den pakistanske kulturen, og det beste fra den norske kulturen. Og så prøver jeg på en måte å være meg selv da, og prøver å stole på meg selv at de valgene jeg tar, den måten jeg lever på, er noe som passer meg. Og det skader jo ingen andre måten jeg lever på, så sånn lever jeg. Og jeg, ikke sant, så tror jeg vi veldig mange av oss går gjennom en sånn identitetssøken. Da jeg var liten så tenkte jeg ikke noe særlig over på hva jeg var, men etter hvert så tenkte jeg, er jeg norsk, er jeg pakistansk? Og så begynte jeg å kalle meg selv norsk-pakistaner, og det var jo
väldigt vanligt på den tiden att det uttrycket blev mer och mer vanligt i media och generellt i samhället. Men idag så känner jag att jag är norsk. Men det att vara norsk innebär för mig också att jag har pakistanska rötter och jag är stolt av min pakistanska rötter och att jag också är muslim och att jag är från Lörskog och att jag är en Oslo-borger, ikke sant? Så det, man kan ju ha många identiteter. Och det syns är viktigt och så tänker jag att man måste få lov till att definiera sin egen identitet. Alltså jag ska inte fortälla dig vad du ska känna som och motsatt, ikke sant? För vi är ju olika och vi har olika referenser och erfarenheter. Noman, min gode vän Sofie Scheidrasol, han var bland annat gäst där, han skriver ett jättebra reseprogram han hade där han reste runt i Pakistan. Den serien gick när jag var på ferie i 12 år och så ferie vill säga si, alltså ja, när han satt inne va. Det är det han kallar ferie. Men okay. Jag skriver han, jag fick sett mycket av Pakistan som jag inte visste om, skriver han. Och jag måste bara säga si det. Du har ju skrivit en bok En Noman i Pakistan. Fortell lite om det. Vad handlar boken om och varför skrev du den boken där? Ja, du kan se att boken blev gitt ut i förbindelse med serien. Jag hade väldigt många år en dröm om att lage ett reseprogram eller serie i Pakistan och så fick jag liksom nej från NRK. Och så till slut så fick jag ja och då blev jag jätteglad och så skulle jag planlägga hela turen och det var liksom det är ganska så mycket logistik och planläggning. Det är bara få journalistvisum till Pakistan är väldigt vanskligt. Det är inte tryggt överallt man reiser, men tack och pris det här var i 2005 så ting var mycket tryggare i Pakistan akkurat då. Så då både kom denna serien ut, En Noman i Pakistan och boka. Och det jag husker i vart fall var att jag fick så otroligt mycket god respons på den serien både från etniskt norske men också från norskpakistanere. Jag husker att väldigt många norskpakistanere blev väldigt väldigt stolta efter att ha sett serien för de som du säger oj det är så mycket vi inte har sett själv. Och speciellt naturen i Nordpakistan, de fantastiska fjällen, liksom de nydliga dalarna, människan som bor där, alla språken. Så jag tror nog jag tror liksom att allt jag lagt på temat det var må det var det jag är mest stolt av att vi fick till. Och den serien har blivit vist tror jag vart var 6 gånger på NRK så i repriser då. Så det har varit väldigt stas och så har jag också tänkt många gånger på att jag kanske borde ha lagt en uppföljare, alltså reist tillbaka. Men vi får se. Ja. Mohsin Raja skriver Noman är en god representant för norskpakistanere. Och det må ju vara gott att höra och läsa Noman. Och du snackar ju om att du får liksom du blir kontaktad av många norskpakistanere som är väldigt glada för att du framhäver Pakistan på en positiv måte. Och det är nog dessvärre slik Noman att Pakistan och egentligen väldigt många andra land ofta kommer i mediebilden när det är snack om terrorism, när det är extremism och den typen av ting. Men du faktiskt liksom har framhävt Pakistan från en positiv och fin sida. Att det finns liksom väldigt mycket fint i Pakistan och några tankar du gör om det, det mediebilden kanske i vart fall. Ja. Jag tänker så att oavsett vem jag möter som människor så prövar jag se det goda i dem. Och det samma tänker jag med land och alla kulturer också. Att för exempel jag har jättelust att dra till Nordkorea. Det är ett jättelukket land och vi vet så lite om det landet och jag har lagt många reseserier så jag är ju väldigt sånt sett välsignad att jag har sett mycket av världen, men jag är väldigt så se Nordkorea för jag vill göra upp min egen mening. Jag var i Iran för 5 år sedan, ikke sant? Tänk så mycket negativt det skrivs om Iran i västlig media. Men det är ju ett Iran vid sidan av Iran som på något sätt ett prästregime som det kallas, ikke sant? Så jag tänker att då jag drog till Pakistan så tänkte inte jag på Pakistan som ett på något sätt att nu ska jag fokusera på politiken i Pakistan eller ukulturen eller det vi på något sätt själv sitter här och kritiserar. Jag ska se på Pakistan med öppna ögon. Se på vad det har att bjuda på och då lagde jag ut från det en serie och och så apropå det med att vara god representant eller inte då där jag började jobba i NRK. Jag hade alltså min vildaste fantasi tänkt att jag skulle komma på TV. Jag tänkte jag skulle bara lage reportager, vara bak kamera. Och så blev jag uppmuntrad av mina chefer till att komma föran kamera. Och så efterhvert syns jag det var lite göj att vara föran kamera, bidra på min måte och så fick jag självklart mycket goda tillbakemeldinger då, men jag syns det är väldigt vanskligt där att man blir hur ska jag säga det att du får en roll då som ett förebild.
jeg bare meg selv. Og da, jeg vet ikke hvordan jeg skal si det, det veldig hyggelig å høre at man en god rollemodell. Men jeg tror det veldig vanskelig å være et rollemodell, en rollemodell som alle fornøyde med, hvis du skjønner. For det alltid noen som ikke fornøyde med deg. For eksempel, det jo andre profilerte norskbaksandre i Norge som da folk kan si at han ikke en god representant for oss norskbaksandre, så tenker jeg at jo, men han har kanskje aldri bedt om å være en representant for alle norskbaksandre. Det ingen nordmann i Norge som på en måte representerer alle nordmenn, ikke sant? Så derfor så tenker jeg at jeg meg selv, jeg gjør en jobb i NRK, jeg elsker å fortelle historier, jeg elsker å lage program, og så prøver jeg å være et godt menneske da. Om folk liker det, så blir jeg kjempeglad, og ikke minst at jeg kan fremme Pakistan på en god måte. Kjempefint det også. Ja, helt fantastisk å høre deg, Noman, og jeg skjønner at NRK vil ha deg i staben sin, altså, ikke sant, måten du evner å formidle dette her på. Du har jo, ikke sant, en unik evne til å nettopp formidle og fortelle disse historiene, jeg må bare si det. Du snakker litt om at du har reist verden rundt, så Mariam lurer på, leser at du har reist i 62 land. Ja. Hvilke av disse landene anbefaler du å reise til, og hvorfor? Wow. Ok. Det spørs om hva du liker, ikke sant? Hvis du liker storbyer, om du liker mer sånn, altså liker du den African vibe, eller liker du bare å reise til muslimske land. Men personlig vil jeg si at av de alle landene jeg har reist til, så har jeg veldig sansen på Sri Lanka. Jeg vet ikke hva det med Sri Lanka, det kanskje fordi det en øy, det bor ikke så mye mennesker der, det minner meg om Pakistan, men det ikke helt Pakistan. Masse god mat, folk veldig hyggelige, det har veldig, veldig vakker natur. Og så, du kan si at, hvordan skal jeg si det, at jeg synes jo India og Pakistan også helt fantastisk, jeg har vært der også, men det jeg blir litt sliten av begge landene jo den larmen, ikke sant, det så mye folk, og det så mye tuting, og det sånn der intensiteten. Den slipper du Sri Lanka. Og så det veldig lett å filme der, fordi det ikke så mye Pakistan. Da står det 100 folk rundt deg, ikke sant, når du filmer. Men det gjør du ikke i Sri Lanka, takk og pris. Så derfor så jeg veldig sansen på Sri Lanka. Ellers så jeg veldig glad i Tyrkia. Jeg faktisk veldig glad i USA. Og du vet, nå sitter vi og ser på USA og tenker på hva som har skjedd med dette landet, ikke sant? Og det så mange sinte mennesker og hatefulle mennesker, og men det et land hvor du virkelig møter på kjærlighet, gjestfrihet, snille, hyggelige mennesker, så du sa. De er så åpne og imøtekommende, uansett hvor du drar. Og faktisk, der spør de, hvis de spør deg sånn, where are you from? Så det mer sånn, where are your folks from? Spør de deg. Hvis du sier sånn, jeg fra Norge, så ikke det sånn som du kan få i Norge. Men hvor kommer du egentlig fra det? Men da får du spørsmålet, where are your folks from? Og det er så fint, ikke sant? For da liksom aksepterer de og godkjenner de at, ok, du er fra Norge, men ikke sant, your roots. Så jeg har veldig sans for USA også. Så ja, verden er stor. Apropos USA, min nedre halvdel Linda Nord liker helt sikkert å høre det du sier nå, fordi hun også er veldig begeistret for USA. ikke sant? Altså ikke, men nettopp det amerikanske folket kanskje i seg selv da, når du møter dem, og de er så imøtekommende og den type ting da, ikke sant? Og vi har snakket litt om dette her, og jeg har jo ikke vært i USA faktisk noen mann. Jeg fikk jo ikke visum litt, det en lang vei historie det også. Vi får se om det endrer seg i fremtiden, men Linda spør om, du jo ikke sant kjent for denne klesstilen din, Noman. Du jo blitt kåret til Norges beste kledde mann flere ganger, tror jeg. Men hun spør, hvem dine stilikoner? Synes du andre norske tv-stjerner burde det bli litt bedre på stil? Åh, nå skal være forsiktig, ikke sant? Det jo sånn, altså, ja. Oslo, Norge så lite, enn tv-verden så lite. Nei, jeg synes det mange flinke, altså det mange som kler seg fint på tv i Norge også. Jeg synes Stian Blipp har en veldig kul stil. Og ja, Atle Pettersen og så videre, men det som at mange av disse har stylister som klær de opp, ikke sant? De kjøper en klær, og så har de veldig flinke folk som setter sammen alle klærne, og så sier de, vær så god, nå kan du se kul ut, eller se flott ut. Så jeg setter sammen klærne mine selv da. Men altså sånn, min inspirasjon, jeg synes jo David Beckham har en veldig kul klesstil. De fleste norskbaksandre elsker jo Michael Jackson. Jeg vokste opp med Michael Jackson, elsket de her kule jakkene han fra Balmain, ikke sant, med alle de custom made glitter og steinene og alt det der. Og så synes jeg
det är många flinke folk som klär sig väldigt fint, men faktiskt en person som jag alltid haft sansen för den gången han var president, det var Karzai i Afghanistan. Hade en otrolig flott stil. Han kunde för exempel ha på shalwar kameez och så hade han hur han gjorde han hade blazer över men som han bara hang över skuldrene istället för han på och så kunde han ha en sån chador över det och så denna liksom jinna luen som vi kallar det. Jag syns det är gøy när män alltså när män tør å experimentere med den en traditionell klädstil att man bara vrir lite om på den och sätter den sam på en annan måte da. Men ja. Ja. Noman, du har tydeligvis vært opptatt av det med klesstil hele livet, fordi Nasserea skriver her i kommentarfeltet, jeg husker fortsatt den fine sveisen din som 12-åring. Oh my god. Hva savner du mest fra din egen barndom, spør hun. Hva jeg savner, var det så? Eller? Ja, hva savner du fra din egen barndom? Hva det jeg savner mest? Nei, jeg tror jeg bare savner det å at alt livet var så enkelt den gangen. At alt, ikke sant, man uskyldig, man vet, man har ingen forpliktelser i livet. Livet en lek, man koser seg. Og så tror jeg det var, altså jeg vokste opp i Lørnskog, og jeg vokste opp egentlig en sånn kanskje liksom boble. Vi bodde, ikke sant, i det området som tilknyttet Ahus. Så alle som jobbet og bodde der, jobbet på sykehuset. Jeg var leger og sykepleier, og ja. Så det var veldig sånn trygt og godt. Det var veldig lite mobbing, det var veldig, veldig lite rasisme. De fleste aksepterte og godtok hverandre for det de var, da, eller er. Og jeg husker alltid at da jeg dro til byen, vi dro til besøkte pakistanske familier på Stovner, Tante Ulrikkes vei var jeg ofte i, på Furuset, Hovseter, mange forskjellige steder, så husker jeg at jeg følte at jeg kom i en annen verden som var så annerledes fra min verden. Og det var jo ikke akkurat langt unna, Lørnskog til Stovner. Men den gang så var Lørnskog veldig annerledes fra Stovner. Så jeg tenkte, ja, det var en trygg og fin oppvekst. Ja. Mm. Noman, apropos dette med Tante Ulrikkes vei, har du lest denne boka til Cezanne Jacquard? Selvfølgelig. Den kjempebra. Kjente du deg igjen i noe av det han skriver? I noe, men igjen, da tenkte jeg akkurat på det samme som jeg sier nå. Jeg har hatt en litt annerledes oppvekst, tror jeg, enn veldig mange andre. For eksempel som har vokst opp i Groruddalen eller andre steder i Oslo. Igjen fordi at nesten alle jeg vokste rundt med var etnisk norske. Så for eksempel, jeg må ærlig innrømme å si at jeg klarer jo ikke engang å snakke på den måten. Jeg vet ikke hvordan du snakker på den måten, fordi at jeg ikke har lært å snakke på den måten, ikke sant? Så jeg faktisk måtte le litt, fordi jeg sleit litt på å lese de delene hvor det var det som kalles for kebabnorsk, da. Men jeg elsker boken, og jeg så utrolig glad for at vi får mer og mer litteratur som skrives av flerkulturelle forfattere om det flerkulturelle Norge. Å skrive bok er kjempevanskelig, veldig, veldig krevende. Og tar tid og jeg regner med at det flere som hører på som vet det, fordi dere har også skrevet bøker. Jeg kan tenke meg at det veldig krevende. Jeg vet det. Men veldig gøy. Ja, jeg har jo vært med å skrive noen kapitler, jeg har bare skrevet en kapittel, to kapitler i noen bøker, og ikke sant, det jeg har jo faktisk fått litt hjelp av kona mi også, og til og med da så er det så mye språkvask, og selv om det blir, man får hjelp til etterpå, så ikke sant, man må være presis, og det krever så mye. Ja, masse. Jeg vet det. Det er masse. Noman, Tabinda spør, hvem ser Noman opp til? Hvem har inspirert deg i dine valg i livet? Jeg spør det. Hvem har inspirert meg? Jeg har alltid jobbet hardt, da, og veldig målrettet. Det har jeg alltid gjort. Og der vil jeg si at pappaen min en god rollmodell, fordi da jeg begynte i NRK, så var han veldig, veldig stolt av meg, og så sa han til meg at husk en ting, sa han, Berta, at du må alltid gjøre det lille ekstra. Uansett hva du gjør, gjør det lille ekstra. Og så skjønte jeg ikke helt hva han mente da. Jeg var jo bare 22 år eller noe. Og så sier han at for eksempel hvis du blir bedt om å lage en reportasje på den måten, så gjør det gjerne, ikke sant, noe ekstra for at den skal bli enda bedre. Og det er alltid fullt på en måte. Han er, som jeg sa nettopp, han er 72 år og jobber fortsatt på Ahus. Han får ikke jobbe så mye, han er radiograf, men han får jobbe litt da, siden han har så lyst. Så det har vært, han vil jeg si, en god rollmodell for meg som alltid har stått på. Han liker ikke å slappe av og bare sitte hjemme og ikke gjøre noen ting. Han synes det er veldig viktig at vi alle bidrar i det samfunnet vi lever i. Og nå under koronapandemien også,
når han ikke hadde noe å gjøre, så gikk han sammen med sin gode indiske sikhvenn som og delte ut mat I alle avdelingene på Ahus til alle som jobber der, fordi de gjorde en kjempeinnsats, og det synes jeg fint. Ellers så det jo mange andre mennesker som har inspirert meg, altså både programledere og journalister og politikere, og, ja, som jeg har som forbilder da. Men jeg har aldri vært en sånn, jeg har aldri hatt en sånn, vet du hva, skal jeg si en ting? Det har jeg sagt før også, men jeg vokste opp uten rollemodeller som så ut som meg, ikke sant? Fordi da jeg begynte på TV, så var det ingen nesten som hadde den samme bakgrunnen som meg. Mens I dag, en som 15, 17, 16 år, når han eller hun skrur på TV eller på Facebook eller YouTube, så kan han se så mange som ligner på han eller henne på TV. Så du kan si at ja, jeg hadde rollemodeller, men det var ingen som lignet på meg på TV den gangen, som kunne vært en inspirasjonskilde for meg, at jeg kunne si, å, han på NRK, jeg skal også prøve å gjøre det samme. Ja, og dette noe jeg faktisk kjenner meg igjen I, Noman, ikke sant? Ja, dette noe jeg faktisk veldig kjenner meg igjen I. Jeg også, da jeg var yngre, ikke sant, klarte ikke å identifisere meg med folk på TV og den type ting, og det jo mye lettere nå, ikke sant, med tanke på at vi har journalister, vi har politikere, vi har advokater, leger, ikke sant, og norske pakistanere har jo egentlig utmerket seg veldig bra, må vi ærlig innrømme å si, og ja. Din kollega, apropos dette med gatespråket, så skriver din kollega I NRK FOAD, si fra, så skal jeg lære deg gatespråk, Noman, vi snakker alt for lite av det på jobben, og så imellom, skriver han. Og så følger Iram opp med å si at jeg tror Ali Chisti god på å lære gatespråk. du det? Får du det? Jeg tror at jeg kan tilpasse meg K-man-språk. Jeg underviste jo på en videregående skole, ikke sant? Og der var det jo bare elever med minoritetsbakgrunn. Så jeg hørte jo K-man-norsk nærmest daglig, og ja, hva skal jeg si? Jeg tror at jeg også noen ganger slenger meg på, som det heter. Jeg lærer jo mye av å lage TV-program med unge, da. Så da spør jeg, ok, hva sier man om det? Hva heter det I dag? Ikke sant? Så spør jeg da. Men altså, det blir litt sånn tilgjort hvis jeg skal begynne å snakke på den måten, føler jeg selv da. Ja, men har du sett den hva med NRK med han Herman Fresvik, den der serien der, Første gudstjenesten? Ja, altså, det veldig morsomt. Han har jo fått litt kritikk for at han prøver å ikke leke inn med det. Ja, men alle jeg har snakket med synes det dritkult, liksom. Jeg synes det veldig morsomt. Nei, altså, jeg tenker at, vet du hva som litt interessant og gøy, at jeg møter jo stadig vekk på hvite norske østkantsmenn og kvinner, spesielt menn da, på 25, 30, 35 år, som snakker kebab-norsk. Og så skulle jeg til Iran for 5 år siden, og jeg lagde en reiseserie som 99% norsk den gangen. Og da skulle da en norsk-iransk gutt reise til Iran og vise da liksom kompisen sin da, «This is Iran, det her jeg vokste opp». Og da han norske gutten, jeg ble litt så stille da jeg møtte han første gang på kafé, for jeg trodde han tullet med meg da han begynte å snakke med, ja, sånn kebab norsk. Og så skjønte jeg etter hvert, det jo sånn han snakker. Fordi han har bare vokst opp I Pakistanene. så du kan si sånn at vi har jo også påvirket de vi har bodd rundt, sammen med, ikke sant? Så du kan si påvirkning har jo gått begge veier. Ja. Og det ser vi hver dag. Og Fouad følger opp med å skrive, Noman, du må begynne å bruke ordene bror og søster mer. Det en god start. Ja. Bror. Men jeg synes det så fint når du sier bhai. Du sa til meg Bahai flere ganger, ja. Det synes jeg så fint, det liksom så fint ord, Bahai eller Bahaijan. Jeg har jo vokst opp, altså min storebror har jeg alltid kalt Bahaijan. Ja, jeg kaller jo det Bahai fordi du eldre enn meg. Altså, det du tør ikke, man, vi har jo den der respekten I bånd, ikke sant? Tenk så mange Uncle Arntie vi har, ikke sant? Alle har jo 1000 Uncle Arntie hver. Ja, og du vet, jeg får jo dette på sosiale medier. Hvor mange brødre har du egentlig? Ikke sant? Fordi jeg også kan finne på å skrive bror til veldig mange. Ja. Og så det jo de som blir provosert av at jeg kaller kanskje mine muslimske brødre for bror og søster, men altså, jeg kaller jo, altså, det kan jo jeg egentlig kalle til en ikke-muslim også, og det var jo sånn Masim Zaid påpekte det også. Ja. Så jeg må jo ærlig innrømme at enkelte som henger seg opp I ting unødvendig mye, da, må jeg bare si. Vi må gå litt videre, Noman, men du har jo blant annet vært med på Skal vi danse? Hvordan? Ja, altså, jeg jo elendig til å danse. Hva med deg? Hvordan står det med, du vant jo ikke, men hvordan står det med danseferdighetene? Jeg har alltid elsket å danse, altså da jeg var liten, og en av mine første sånn minner jo da at jeg står og ser på Michael Jackson-video,
Det var Bad, hadde nettopp kommet ut, og jeg tok opp videoen på VHS-kassett. Vi hadde VHS-kassett den gangen, og så spolte jeg tilbake, og så spilte jeg av liksom sånn 10 sekunder, tok på pause, for å liksom kopiere de dansetrinene Michael Jackson gjorde da i denne T-banen etter han ser i New York, og så gikk jeg tilbake, og så litt fram, og så tilbake, og så lærte jeg. Så jeg har alltid vært veldig glad i dans, jeg ser på det som en fantastisk kunstform. Og da jeg ble spurt om å være med i Skal vi danse, så sa jeg ikke nei akkurat. Det var veldig, veldig gøy å være med, og veldig, veldig krevende. Det går med mange timer med dans, og den type dans man danser i Skal vi danse, det jo selskapsdans. Det veldig vanskelig, det veldig krevende, det masse trinn som man ikke forstår hvorfor skal jeg danse på den måten. Men i hvert fall, det var en veldig god, stor, fin opplevelse å være med. Jeg tror jeg den eneste med pakistansk bakgrunn som har vært med der. Jeg vedder på at mange andre har blitt spurt, men kanskje de har takket nei rett og slett av den grunnen at det så skummelt å være med. Men jeg, ikke sant? Jeg sa ja til det, men jeg har sagt nei til 71 grader nord mange ganger, fordi at det synes jeg skummelt å være med på. Altså, det ser virkelig hardt ut, ikke sant? Ser ikke jeg det, der klarer ikke jeg. Så det, der gidder ikke jeg dumme meg ut. Ja. Nei, godt at vi forskjellige nummer, og ja, og jeg kunne aldri ha vært med på noe Skal vi danse, jeg må ærlig si det. Altså, det men 71 bare... grader nord da, hadde du vært med deg? Ja, det kan være litt mer meg, ja. Det tror jeg kunne ha vært med dere på. Det høres litt... Jeg har ikke sett så mye av det da, men nei. Det lille jeg har sett av det. Du må klatre litt... mye da. Ja, du må klatre mye, og jeg liker å utfordre meg selv, så ja, altså jeg vet ikke om jeg hadde fullført alt det der, men det kunne jeg faktisk sagt ja til ja. Men altså, igjen, ja. Men Noman, hva skal jeg si? Du nevnte Michael Jackson, og vet du hva, jeg møtte en gang en pakistansk onkel, vet du hva han sa til meg? Han sa at pakistanere i Pakistan, altså de vet kanskje ikke hvem er presidenten i USA, de vet ikke hvem er statsministeren i Norge, men alle vet hvem Michael Jackson er. Det er utrolig, altså han er veldig, veldig stor. Det tenker jeg mange ganger på, at og den gang hadde man ikke sosiale medier, ikke sant? I dag kan du gå inn på en eller annen stor artist, og du finner ut alt hva personen har gjort i dag, om man har spist eller drukket eller tatt trent. Mens med Michael Jackson, det var så mye mystikk rundt han, og kanskje det er derfor han ble så stor også. Man visste ikke så mye om han. Ja. Men jeg har alltid lurt på hvorfor han er så stor blant pakistanere. Men, det er jo den stilen. Ja, nei, jeg husker jo at det var mange på ungdomsskolen som skulle danse akkurat som han, og de movesene, og, ikke sant? Og han kom jo med nytt, ikke sant? Og det dansestilen hans, jeg er ikke så inne på dans og musikk og alt det der, men det føles som det er en blanding av øst og vest, kanskje, i noen av de movesene, jeg vet ikke. Det er bare noen tanker jeg gjør, men jeg også husker at mange gutter var inspirert av han da, og skulle liksom danse som han, og han var veldig stor. Jeg tror han var veldig stor. Jeg husker fortsatt, jeg var liten når vi dro til Pakistan på ferie, så var vi i Lahore, så var vi i en stor park, husker jeg fortsatt. Og da kom da noen sånne gutter, lokale gutter inn med sånn stereoanlegg, og så satte de på Billie Jean, og så sto alle guttene opp og danset da, midt i parken etter den sangen. Og det var sånn en stor opplevelse for meg å se det. Ja. Et spørsmål igjen til deg, Noman. Du har jo snakket litt om dette her med rollemodell, at du ikke egentlig, du er bare deg selv, men hvordan kjenner du selv på det ansvaret som oftest tillegges deg som norsk-pakistansk rollemodell og kjendis? Du kan si sånn da, hvis jeg kan inspirere andre til å på en måte å oppnå noe i livet, oppnå en drøm, så tenker jeg det er det fineste, flotteste jeg kan gjøre, siden jeg selv ikke hadde rollemodeller og forbilder på en måte med samme bakgrunn. Og det er jo mange som har sagt til meg i etterkant, ikke sant, når de har blitt 20 eller 30, at vi pleide å se deg på TV, sånn 10-åringer, 12-åringer, 8-åringer, 14-åringer, og så tenkte vi sånn her, wow, hvis han kan lese nyheter på TV, da kan jeg også få det til. Og da tenker jeg, da har du gjort noe fint og viktig. Vi hadde jo noe som et motivasjonsseminar i Norge før, som Norsk-Pakistan Studentsamfunn arrangerte. Men jeg husker veldig godt at jeg holdt taler der i begynnelsen. Nå er det jo ikke et slik seminar, for vi trenger ikke, vi er så motiverte. Men jeg husker den gangen så holdt jeg taler og prøvde å motivere et folk til å studere, eller rett og slett oppnå den drømmen de ønsket å oppnå. Og jeg tenker nå at kanskje tiden er inne på at vi ikke alle skal følge alle yrkene, altså advokat, lege, ingeniør, at vi også prøver å satse på andre yrker da, fordi jeg er litt redd at neste gang jeg skal legges inn på AU-hus, jeg håper ikke det skjer, så er alle pakistanere der, så kanskje jeg tror jeg er i Pakistan. Neida, men det er veldig, veldig mange nå da, så jeg tenker at det hadde vært gøy å fordeles oss litt utover i andre yrker også. Vi trenger flere på NRK, jeg synes det er alt for få enda.
Ja, ja igen, det är ju en evig debatt där folk med minoritetsbakgrund i kommunikationsbranschen, i journalistyrket, men jag måste ju bara säga si det Norman att det har ju börjat ändra sig allerede. Jag hade ju bland annat Labib med mig här sist och han är ju en magiker liksom. Ja, det är väldigt grymt. Så det är många som prövar att utfordra och liksom finna sig fram i olika typer branscher. Iram spør Norman, det är lite långt spørsmål så jag får inte delta på skärmen. Men hun snakker nå om at hun mener at folk begynner å bli litt overfølsomme når det kommer til hva vi kan vise på TV. Og juleserier vi har sett i flere år kan plutselig ikke vises. Hvor mye skal media ta ansvar for, og hvor mye skal publikum tenke at dette kun uskyldig underholdning? Ja, altså jeg føler at vi lever i en litt vanskelig tid fordi at vi har sosiale medier. Altså du kan... for eksempel se noen på TV, eller du kan oppleve noe selv, som du synes er urettferdig, eller diskriminerende, eller rasistisk. Og så kan du legge ut en tweet, eller skrive noe om det, legge ut en video, og så plutselig blir det delt, det går viral, og så blir det en stor greie ut av det. Og jeg tenker at det er veldig viktig å jobbe og bekjempe rasisme og diskriminering. Men jeg føler selv at en del... av oss er litt overfølsomme, men det er så lett for meg å si, for jeg ikke er det, ikke sant? Og så er det andre som har en helt annen bagasje, livserfaring, som har kanskje opplevd mye mer rasisme enn det jeg har gjort, og derfor så blir man sinnet, og syns at livet er urettferdig, eller at jeg får ikke jobb, og det er fordi at det er så mye rasisme i Norge, og så gjør de narra meg på TV, og så videre, men jeg vet ikke, vi har jo mye humor i Pakistan også, jeg var hjemme hos mamma og pappa, så satt jeg og så på et eller annet tv-show, og der var det en mann som var kledd som dronning Elisabeth av England, og spilte da dronning Elisabeth mens hun snakket punjabi gjennom hele den sketsjen, ikke sant? Og synes det var veldig moro. Så humoren tror jeg går alle veier, det der å kle seg ut og enten farge ansiktet sitt hvitt eller svart. Men altså, jeg ikke noe for type sånn der man virkelig sitter og gjør narr av afrikanere, eller det er blackface-debatten, det er ikke noe særlig for, men legg merke til veldig mange norskpakistanere elsket Robert Stoltenberg sin figur, begge de karakterene han hadde i Borettslaget for 20 år siden, Kuram og onkel Kuram og sønnen, ikke sant, Ali, kanskje fordi de var gjort med kjærlighet, og det er der nyansen ligger, gjør du noe med kjærlighet, så kommer du deg, ikke sant, kommer du gjennom det der vanskelige nåløyet. Da liker folk deg, da elsker folk deg. Fordi vi har jo selvironi, de fleste av oss. Vi liker å le av oss selv også. Men med en gang det blir gjort om til noe liksom stygt og mobbete, det tror jeg der problemet ligger. Og det er det ikke alle humorister som klarer å se forskjellen mellom. Men jeg er sikker at mange er uenige med meg også der. Men sånn er det jo, det har vært for min mening da. Noman, en annen ting som kanskje er, jeg vet ikke om det er litt sårt å snakke for deg, men du har jo nå stått fram som åpen homofil egentlig. Kan jeg spørre egentlig hvorfor du følte behov for å gjøre det? Hvorfor det egentlig? Og kanskje tilbakemeldingene du har fått etter det, etter at du har stått fram som homofil, hvordan har de vært? Ja. Hva skal jeg si om det? Nei, altså, jeg har jobbet lenge i NRK, og når du er liksom på TV, så vil du gjerne media intervjuer deg, og jeg har jo fått mange forespørsler gjennom årene om at vil du snakke om privatlivet, og jeg har alltid takket nei. Og det er jo både i forhold til respekt overfor familien min, og ikke minst da at jeg var redd for liksom, reaksjonene som ville komme fra norsk-pakistanske miljøet. Og nå har jo det også på en måte endret seg de siste 20 årene da, kan du si at hvis jeg hadde gjort det da jeg var 22 år, og gjort det i dag, det er noe helt annet. Fordi vi har mange, mange flere som er åpne i dag, generelt, også norske, altså etnisk norske homofile. Men jeg tror hovedgrunnen til at jeg gjorde det til slutt var rett og slett for at jeg så at det var et enormt behov der ute, for at jeg skulle være åpen, fordi jeg stadigvæk får meldinger, får kontakt med unge, med muslims bakgrunn ofte, som sier at vi kan ikke være åpne, vi lever i skapet, vi har det vondt, vi har det vanskelig, vi har lyst til å ta selvmord, mamma og pappa kommer til å kaste meg ut, jeg kommer aldri til å ha noen familie, jeg hater meg selv, det var så mye trist historie der ute, og så tenkte jeg, hvis jeg har kommet så langt som jeg har kommet, og akseptert meg selv gjennom, etter veldig, veldig mange år da, og hatt det veldig vanskelig, så tenkte jeg, da er det på tide at jeg står frem og forteller at, hei, her er jeg, og jeg er meg selv, og på den måten da kan hjelpe å inspirere andre til å
at det blir lettere for dem da, apropos rollemodell og det å være forbilde, så har det vært veldig viktig for meg. Og jeg begynte jo NRK, som jeg har sagt, da jeg var veldig ung, og det kom veldig fort ut blant folk, blant norskbaksanere, at jeg homofil. Først var det rykter, jeg hørte jo mange av ryktene, folk kom og fortalte meg ting, mine venner, ikke sant? Det var jo til og med sånn, en fortalte meg at det var heftige diskusjoner på den skole han gikk på, i kantinen, på om jeg var det eller ikke. Og folk ble sinte på hverandre, for den ene mente at jeg var det, den andre mente ikke jeg var det. Og så blir man usikker, man redd, hva slags reaksjoner kan komme. Jeg husker jeg pleide å unngå alle pakistanske arrangement og tilstillinger, fordi jeg var redd for hva folk kunne si til meg. Fordi det hendte at folk kjørte forbi meg slang stygge kommentarer til meg fra biler, da. Og det jeg så at det var pakistanske gutter alltid som gjorde det. Men så blir man eldre, man gir mer og mer F, som det heter, og tenker at jeg er den jeg er, og jeg er stolt av den jeg er, og det er sånn jeg er skapt. Så derfor skal ikke jeg gå rundt og skjule meg. Og vi bor faktisk i et land hvor vi er beskyttet ved lov, og vi kan være den vi er. Jeg lever jo ikke i Pakistan eller et annet land hvor det er mye vanskeligere. Så det er liksom storyen bak hvorfor jeg valgte det jeg valgte og gikk ut da med det. Men Doma, kan jeg spørre deg? Du snakket om at det er mange. Har du noe antall på hvor mange gutter eller jenter med minoritetsbakgrunn eller muslimsk bakgrunn som har kontaktet deg og sagt at liksom de takket deg for at du har kommet ut, eller har du noe antall på det? Jeg har ikke noe antall, det er sikkert jeg kan tenke meg sånn som har tatt personlig kontakt med meg, så tenker jeg sånn opp gjennom årene, og hvertfall nå de siste 4 årene etter at jeg har vært der åpen, kanskje 100-200. Ja, og det jeg også ser er at det er flere og flere som er åpne, med for eksempel familien sin, som har sagt det til for eksempel mammaen sin, eller har sagt det søskene sine. Noen har faktisk blitt akseptert hjemme, men de sier sånn, ikke snakk om det ute. Noen har bare sagt det til mor, men hun har ikke sagt med noen om det. Noen har søskene sine på sin side, takk og pris, ikke sant? De har vokst opp her, mens ikke mamma og pappa vet ingenting. Men det er veldig mange redde der ute. Det er mange suicidals, eller hva heter det på norsk? Suicidiale. Møtte en gutt her om dagen som sa at liksom, han tar så mye sovepiller hele tiden. Og så sa jeg, hvorfor det? Nei, for jeg får ikke sove, for jeg går rundt og tenker hele tiden. Og så skjønte jeg hva han mente, ikke sant? Fordi at han, ikke sant? Han tenkte hele tiden på at han at ikke var akseptert lenger av familien sin. De ville ikke ha noe med han å gjøre. Men Noma, kan jeg bare spørre dette? Det er veldig personlig. Du bestemmer og selvfølgelig svarer på dette selv. Hva med din familie, din omgangskrets? Kan jeg spørre hvordan de taklet det, liksom? Hvordan var responsen? Kan jeg spørre det? Ja, jeg kan si veldig kort om det, fordi at det er noe med at liksom, min familie har ikke valgt å være åpne i media om, altså de har ikke valgt å være i media, det er jeg som har valgt å være i media og fortelle mine personlige historier, men de synes også det var veldig vanskelig i begynnelsen, og det er jo liksom en lang, lang kamp og prosess vi har vært gjennom, men jeg har veldig god kontakt med min familie i dag. Jeg tror nok innerst inne så vil de kanskje at jeg ikke var det her, men det tror jeg nok mange norske foreldre også kanskje innerst inne tenker, fordi da hadde livet vårt blitt mye lettere. Da hadde vi sluppet all den der angsten og det der å gå rundt og tenke på det og skjule seg selv og alt det der. Men, hva skal jeg si for noe? Det har vært mange vanskelige år, men jeg har alltid vært opptatt av å holde den kontakten da, med familien min. Det har jeg vært veldig opptatt av. Og det tror jeg liksom ligger der i det pakistanske også, at vi er veldig familieorienterte og veldig knyttet til familie. Og det er det som liksom kommer først da. Så det har jeg alltid gjort. Jeg må bare skyte inn opp, med tanke på det du sa, noe du sa i sted, Noman. Norge er et fantastisk land. Og liksom, ofte snakker man om velferdsstaten Norge. Man snakker om Norge som mulighetens land og alt det der. Og det er helt greit. Men vet du hva? Jeg oppriktig tror og mener at Norge er et fantastisk land. Mye på grunn av at, vet du hva? Her kan faktisk alle gå i moskéen, hvis de ønsker det. De kan gå i kirken. De kan gå i tempelen, altså de kan gå i hvilket gudshus de vil. Om du ønsker å være homofil eller ikke homofil, det er ditt valg. Altså, det er ingen som kan straffeforfølge deg eller slå deg ned. Altså, det er straffbart. Og nettopp det at alle vi har den friheten til å leve det livet vi ønsker. Da. Jeg tror det gjør at Norge faktisk blir et veldig fantastisk land å leve for alle. Og, det er jo en veldig klisjéaktig ting å si det, men det er sånn, lev og la andre leve. Ikke sant? Og det er jo Jeg kjenner liksom Norge som akkurat det landet der da, at her kan alle leve som de ønsker, og så altså, frem at man ikke er ond og dårlig mot andre mennesker, så selvfølgelig, men
Altså, noen tanker bare jeg gjør her på direkten, da. Noen tanker du gjør om det? Nei, jeg helt enig med deg. Altså, som sagt, jeg har vært heldig og velsignet at jeg reist så mye rundt i verden. Og hver gang jeg kommer tilbake til Norge, så tenker jeg... Norge det beste landet å reise hjem til, tenker jeg. Ja, det kjempeslitsomt når det så mørkt ute og kaldt ute og alt det der. Men vi bor i et utrolig flott land med så mange friheter, og det så mye trygghet her, og flest av oss klarer oss bra økonomisk, og det lite kriminalitet, det rent og ryddig, og vi har vakker natur, så jeg tenker sånn, vi bor i et slags paradis, og jeg tenker at vi skal være takknemlige for det landet vi bor i, og så må vi selvfølgelig alltid gjøre det vi kan for å gjøre Norge enda bedre, altså bidra på vår måte alle sammen. Så det må vi ikke slutte med. Noman, jeg får spørsmål der på siden, jeg skal ta disse spørsmålene etter hvert, men bare en ting. Du vet, det jo enkelte som har kanskje litt sånn fordommer mot homofile, da, og det sånn, og jeg vet ikke, sant, du er veldig opptatt av klesstil, og du har jo gitt et bok ut som sånn kokeboka, Yum Yum, tror jeg den heter, liksom, som mat og sånt. Og det sånn folk tenker, ja, det sånn typisk homofile, at de skal være feminine og litt sånn den type ting, da. Er det noe sannhet i det, eller kan en heterofil mann også være glad i å lage mat og være opptatt av klesstil eller noe sånt? Jeg vet ikke. Altså, da spør jeg bare, fordi at det ting jeg vet folk snakker om ute der, da. Så, Det er jo den største klisjeen om homofile er jo det, ikke sant? At alle homofile er feminine, og så er det noe med at hvem er det som vises frem i media så ofte? Det er jo de som er de mest feminine, eller på en måte klisjene som fremstilles i filmer, og at de er veldig opptatt av klær, at de er veldig opptatt av hvordan de ser ut, og så videre og så videre. Så da vil jeg si at det er jo akkurat som å si at alle muslimer er terrorister, og onde, og de er fæle, og alle pakistanere er sånn og sånn, ikke sant? Så vi må slutte å på en måte sette folk i bås, fordi det er like stort mangfold blant homofile som det er blant pakistanere, som det er blant muslimer og alle andre grupperinger. Jeg har venner som overhovedet ikke er opptatt av klær, altså de tar på seg en genser, de tar på seg en bukse. De elsker å stå på ski og klatre i fjellet, og de hater å sitte på fine vinbarer og spise den fineste sushien i byen. Men så har du også de som går inn i den klisjérollen, og så tenker jeg at ja, det må de også få lov til å gjøre, fordi vi bor i frihetens land. Så jeg tenker at, og så legger jeg også merke til at hvis man ikke kjenner så mange homofile, så også bygger man da opp et sånt klisjébilde, akkurat på samme måte som veldig mange bygger opp et klisjébilde rundt muslimer da. Hvis de ikke kjenner noen muslimer, så tror de at alle muslimer er på den måten. Så det er ikke sånn, men ja, jeg er glad i klær. Jeg elsker klær, og det skjuler jeg ikke overhodet. Hvorfor skal jeg gjøre det? Ikke sant? Det er jo også en annen ting da, jeg tenker på en ting. I Pakistan, altså hvis du ser på hva er det pakistanske menn har på seg på shadien sin, altså det er så mye glitter og stas, og det er gull, og det er broderier, og det er turbaner, altså sånn, er det noen som ikke skal snakke om at vi er opptatt av klær, så er det pakistanere, og at de ikke er opptatt av farger, altså se på de sherwaniene og shalwar-kameezene i Pakistan, og speil på luene og det ene og det andre. Det mange nordmenn sier, og voksne nordmenn, er sånn, jeg har snakket med mange eldre, jeg bor i et område med mange eldre, nordmenn, de sier at da pakistaneren kom til Norge, vi ble så imponert, de var så flinke til å kle seg, de gikk med dress hele tiden, til og med når de skulle til postkontoret, så hadde de på seg dress. Så vi er veldig glad i å kle oss da, så jeg tror ikke det at jeg er glad i å kle meg fint, det tror jeg kommer av både at jeg har pakistansk bakgrunn og kanskje noe annet, er det noe? Jeg vet ikke, Noman, jeg vet at sant, det er kanskje enkelte der ute som er veldig opptatt av å fremheve og påpeke at Noman er ikke en muslim, eller han er ikke en god muslim og den type ting. Men Noman, jeg vet at du spesielt er veldig opptatt av at muslimer skal bli akseptert i Norge da, som en minoritet. Hvorfor det egentlig? Fordi at, jeg tror det kommer at jeg tilhører flere minoriteter, og da har det fulgt meg hele livet. Og selv om jeg har levd et ganske så komfortabelt liv i Norge, så har jeg også opplevd motstand. Derfor så er jeg veldig opptatt av at vi skal akseptere hverandre, at muslimer må få lov til å være muslimer og praktisere sin religion, og en homofil må få lov til å være homofil. Og det jeg også reagerer veldig på er jo at de som kanskje er de mest kritiske til, la oss si, homofile da, blant muslimer, det er jo de som er veldig religiøse ofte, og veldig synlig religiøse. Og da lurer jeg på, hvorfor krever du at du skal bli møtt med respekt? Og være deg selv i Norge og få lov til å være muslim hvis ikke jeg skal få lov til å være meg selv.
Så det er jo så enkelt som det. Så la oss akseptere hverandre, tolerere hverandre, være hyggelige mot hverandre. Jeg kjenner jo, jeg mistet rundt 1000 følgere på Facebook, fant jeg plutselig ut, det sånn plutselig hadde tallene sank, da jeg sto frem som homofil I 2016. Og det var mange av de hadde den samme bakgrunnen som vi har. Så da tenker jeg at hvordan kan vi forvente at vi skal bli tatt på, vi skal bli tatt på alvor, vi skal bli akseptert som norsk-pakistanere, som muslimer, hvis vi ikke aksepterer andre, ikke sant? Så, men samtidig som jeg også får lov til å si at de som har kanskje sendt meg de hyggeligste og fineste og varmeste meldingene, har støttet meg I etterkant, det faktisk jenter med hijab. Og hvorfor det? Fordi de vet hvordan det å gå på gata og bruke hijab, at du kan oppleve hets og mobbing. Så det andre om å kjenne hverandre, ikke sant? Kjenne på den smerten eller det vanskelige. Så jeg, de fineste støttemeldingene jeg har fått fra jenter med hijab, om de har vært pakistanske eller tyrkiske eller marokkanske, det liksom spiller ingen rolle. Ja, nei, og noe av det, jeg må bare skyte inn dette her, I og med at vi snakker om dette her. Altså, ikke sant, vi bor jo I et land der det ytringsfrihet, og jeg tenker jo at, ikke sant, hvis noen av religiøs overbevisning eller annen overbevisning mener for eksempel at, ok, homofili eller homofil praksis noe synd, ikke sant? Jeg tenker jo at, altså, det jo greit å mene det, men det nettopp det å vise den respekten og toleransen for andre mennesker, liksom. Altså, ja. Man må jo kunne, ja, altså, og nettopp møte andre medmennesker som nettopp medmennesker og ha respekt for dem. Og det nettopp som du snakker om. Altså, mange av oss kanskje minoriteter selv, og da burde jo vi egentlig føle på det ekstra, liksom. Så igjen, jeg føler jo at du har noen veldig kloke refleksjoner rundt dette her, da, noe man, og det virker som du har reflektert rundt dette her. Men apropos denne kokeboka, da, du flink til å lage mat nå? Går det mye pakistansk, eller det... Du vet hva, det egentlig... Jeg lagde først en matserie som heter Yum Yum Noman, hvor jeg inviterte folk hjem til meg, og så lærte de meg å lage mat. Og så ble det en bok, du vet hvordan det business. Så NRK sa, lag en bok ved siden av, og så liksom, ja. Så får vi det ved siden av. Jeg veldig glad I å lage mat, men jeg ikke så flink. Men jeg prøver meg hele tiden fram, ikke sant? Sånn, jeg bare la... Jeg setter sammen ting, altså av og til følger jeg oppskrifter, og så av og til så setter sammen forskjellige ingredienser, og så lager jeg en rett. Her om dagen så lagde jeg da, barna likte ikke da, men jeg lagde spinat, jeg hadde masse spinatblad, blomkålris, poteter som jeg liksom stekte og kappet opp, og så hadde jeg kyllingkjøttdeig, og så litt krydder og litt matfløte og litt annet morsomt og litt lime og sånn. Og så smakte det ganske godt, synes jeg da, og det var veldig sunt, og det jo januar, vet du, så, da, så det jo sunnhetsmåneden, så jeg synes det gøy å liksom leke meg litt fram da, men jeg elsker jo å gå på restaurant og spise, og som sagt, jeg har reist mye, så jeg har jo spist veldig mye spennende mat og rar mat, og blitt skikkelig dårlig av og til, og ja, alt henger med, vet du. En gang, altså, jeg tror jeg har aldri blitt så dårlig som jeg ble da jeg var I Somaliland for 3 år siden, og vi var langt ute I ørkenen, vi hadde kjørt I 7-8 timer, og så ble jeg servert kamelmelk I en sånn teform da. Du kan ikke si nei, vet du, når en dame spør om du vil ha kamelmelk te, uti der liksom, du kan ikke si nei da, så da drakk jeg det, og så ble jeg skikkelig dårlig på kvelden. Ja, for den, jeg vet ikke om den var kokt godt nok da. Så, nei da, men jeg elsker, jeg åpen på mat, jeg synes det gøy å lage mat, og jeg elsker å se på matserier, og ja. Gjør du det? Du flink til å lage mat? Jeg overlever, for å si det sånn, altså jeg ikke noe veldig flink, det kona mi som den flinkeste til å lage mat, altså, det jeg må sett, si det. På Facebook. Men jeg bidrar, jeg går og handler, jeg skal si, jeg rydder, og igjen, men ja, altså jeg liker å lage mat, jeg gjør det, altså, men jeg lager veldig sterk mat, vet du, og så det sånn, jeg så dårlig til å tilpasse mat for alle, liksom. Det ikke min sterke ting. Tenk bare på deg selv. Så langt. Ikke bare på deg selv. Jeg vet ikke om det det. Men Noman, jeg får et spørsmål der. Igjen, av veldig privat art. Du bestemmer selv om du vil svare det, men Iran spør, hvordan det å bli reservepappa som norsk-pakistaner, Noman? Det tøft, og det annerledes fordi det to pappaer? Ja, altså, jeg vet jo ikke noe annet, ikke sant? Siden jeg aldri har levd med en kvinne og vet hvordan det fungerer. Men jeg har alltid ønsket meg barn, aldri drømt om å få barn, og visste ikke hvordan jeg skulle få til det, selv om det finnes homofile I Norge som har både ikke sant, barn med lesbisk veninne, eller gjennom surrogati, og så videre.
Men det var jo selvfølgelig en stor utfordring da jeg kom inn i det. Både fordi at jeg aldri hadde opplevd det før, og jeg var ganske voksen og hadde levd mitt eget liv, og plutselig så gir du fra deg en del av friheten din, ikke sant? Du kan ikke gjøre hva du vil, du kan ikke bare stikke ut, eller gå og spise på en restaurant på kvelden, eller jobbe så lenge du vil. Du må ta hensyn til andre. Men det helt fantastisk. Det jo liksom en... Det har vært en herlig tid. Nå ser du kanskje en som går bak der også. Så det er jo livets store gave, da. Ja, jeg regner med at mange her er foreldre som hører på. Så det er jo fantastisk ja, å få lov til å være pappa. Jeg er jo far selv, og jeg må jo ærlig innrømme at det er helt fantastisk ikke sant, å se datteren min vokse opp. Og, ikke sant? Det er jo en klisjé å si det, men det er jo noe av det mest fantastiske man kan oppleve å få barn. Ja. Noman, vi nærmer oss slutten, og du har jo snakket veldig mye. Planer for fremtiden, noen nye bøker du skal skrive, blir det NRK på deg de neste 10 årene nå, eller kan du tenke deg å skifte beite, eller hva skjer? Ja, det er litt sånn... Jeg er liksom vanskelig i fasen nå, fordi jeg elsker jobben min og elsker å være i NRK. Samtidig så tenker du på det. Er det det du skal gjøre resten av livet ditt? Og det er mennesker som har jobbet i NRK hele livet sitt og pensjonerer seg der. Så av og til så tenker jeg, hva annet kunne jeg gjort? For jeg kjenner jo ikke noe annet, ikke sant? Det er det jeg har gjort hele livet mitt. Jobbet som journalist, jobbet som programskaper. Men hvis jeg skulle ha gjort noe annet, så tenker jeg at enda så har jeg lyst til å jobbe med bistand. Det synes jeg er veldig spennende og givende. Ellers så kunne jeg tenke meg å starte opp et lite hotell med en liten restaurant et eller annet sted i Europa, det hadde også vært veldig gøy. Eller jobbe innen turisme. Så kanskje det skjer noe, jeg vet ikke. Eller så har jeg en annen drøm som jeg kan godt si, som jeg tror kanskje ikke jeg får oppfylt, men jeg har lyst til å... hadde jo vært gøy å gjort det, blitt det. Jeg drømmer om å bli ordfører i Oslo. Ok. Nå håper jeg... Ja. Jeg vet aldri plutselig til å fange VG Dagbladet oppe der. Så ser du avisoverskrift i morgen. Noman som ordfører, og det uansett, altså du vet, Norge er et fantastisk land, men du vet det er elementer i dette landet her som blir så provosert av at en dude pakistaner går ut og skal prøve å sitte at jeg ønsker å bli ordfører, og du vet, jeg leser så mye rart Noman på sosiale medier, og blir noen ganger ristet bare på hodet liksom, da tenker jeg, hva skjer liksom? Ja, men samtidig så må vi huske på at vi har en kulturminister som har pakistansk bakgrunn. Vi hadde Hadia Tajik før det igjen. Vi har nyhetsopplesere på, liksom, i Dagsrevyen som leser nyheter og heter Yama Bolasmal og Rima Iraki, og vi har Kadhafi Zaman og vi hadde Maru Khali som har lest nyheter. Så alt er mulig, og vi skal aldri slutte å drømme, og det er liksom min oppfordring til alle der ute også. Aldri slutte å drømme. Du må prøve å oppfylle drømmene dine, og så kan det hende at jeg en dag er ordfører, så kanskje du driver og intervjuer meg. I samme program. Ja, nei, jeg må bare bli litt mer gråere og litt sånn mer sånn vis og klok. Ja. Ja, man vet aldri. Det er som du sier, man skal jo aldri slutte å drømme. Jeg er enig i det, altså. Det er jo sånn vi mennesker er. Vi liker å drømme. Ja, og husk at ordføreren i London, han har jo pakistansk bakgrunn. Noman, kun 2 minutter inn av sendingen. Og i og med at du er hovedgjesten, du kom jo med en oppsummering på slutten her. Men et budskap du ønsker å meddele våre lyttere, kanskje til storsamfunnet, kanskje til minoritetsbefolkningen. Vær så god. Hva har du å meddele, tenker du? Åh, det er vanskelig, men jeg gjør det veldig kort. Jeg tror vi må jobbe mye mer alle med seg selv og fremsnakke og ikke baksnakke. Jeg tror liksom baksnakking er roten til veldig mye ondt i alle samfunn. Så la oss snakke mer positivt om hverandre. Er det noe du ser du ikke liker, så ikke gå hjem og snakk stygt om det mennesket. Men snakk, fordi igjen, som jeg sa i begynnelsen, vi må se det gode i alle mennesker. Og alle mennesker har noe godt i seg. Vet du hva, når du sier dette her, så fikk jeg en melding her på slutten av min gode venn John Zeb, og jeg må bare dele det på skjermen. Han skriver egentlig, og alle kan egentlig lese det, mange muslimer fordømmer og rakker ned på andre troende som ikke passer inn i A4-mønstret de selv er vant med. Paradokset er at det ofte er de fordømmende som går på akkord med sin egen tro ved å være trangsynte og ekskluderende. Respekt for Noman. Og vet du hva? Tusen takk. Vet du hva? Igjen, som jeg sier,
jeg tenker at tro, legning, alt det private ting da, ikke sant? Hva folk velger å gjøre i livet sitt, det private livet sitt, det synes jeg egentlig ikke andre har noe med, rett og slett. Men, og jeg mener at vi skal møte hverandre som medmennesker da, og vi skal ha respekt for alle mennesker, uavhengig av hvilken bakgrunn du har, hvilken legning du har, hvilken nasjonalitet du har, hvilken etnisitet du har. Det mitt utgangspunkt, Noman. Så igjen, vet du hva? Tusen hjertelig takk, Noman. For at du bare hyggelig. Det var veldig hyggelig å være her. Jeg håper at du synes samtalen var greit. Og ikke ja, kjempefint. Ja. Jeg er ikke vant til å bli intervjuet på den måten. Ikke sant? Det er jo ofte da, en etnisk norsk journalist som stiller de spørsmålene. Så spørsmålet da var annerledes, så det var kjempefint. Og så vil jeg si til deg at du må ikke slutte å skrive, fordi jeg elsker å lese alle de, det du skriver. Og så tenker jeg, hvor får du all den energien fra? Når du, har du tid til å lese alt der? For du har så enormt mye kunnskap. Og det er veldig fint at du deler det med oss. Så bare fortsett med det, og lykke til. Men Noman, jeg må jo bare si det når du sier dette her. Du vet, jeg er jo veldig sånn prinsipiell av meg, altså jeg prøver i hvert fall å være det. Ikke sant? Og jeg kan den ene dagen skyte mot Hege Storhaug, jeg kan skyte mot HRS, jeg kan skyte mot Sylvi Lysthaug, FRP, ja. Oslo Arbeiderpartiet, og til og med regjeringen, vestlig utenrikspolitikk, og, ikke sant? Og jeg kan være veldig kritisk til det Vesten foretar seg, og så kan jeg dagen etter plutselig kritisere kanskje reaksjonære tolkninger som jeg oppfatter som ikke en del av islamsk lære, eller for eksempel ukulturen som finnes blant enkelte. Og ikke sant? Det gjør jo at det er veldig mange som ikke er fornøyd kanskje, da, fordi at de mener at jeg kritiserer akkurat dem, og de er veldig selektive, da, for liksom, de ser kun når jeg kritiserer dem. Men jeg prøver i hvert fall å være veldig prinsipiell og konsekvent, da, fordi at jeg har også hørt noen rykter om at enkelte i det norsk-pakistanske miljøet, du snakket litt om denne sladderkulturen. Jeg skal ikke si alle er det, det er jo veldig mange gode norsk-pakistanere blant oss, og vi er jo det kjernoman, og de fleste er jo gode og bra, men liksom, så er det enkelte dessverre, vi har en kanskje sånn sladderkultur som ikke er helt heldig dessverre, må vi si. Og jeg har hørt at ja, jeg gjør dette for heder, ære, berømmelse og den type ting, da, og jeg kunne egentlig ikke ha brytt meg mindre noman, men ja. Det er noe sånn det er. Du har ryggrad fordi du kritiserer ikke bare en gruppe, men du kritiserer mange. Og så lenge kritikken er konstruktiv, kjempebra. Og så må jeg få lov til å si til slutt at igjen det er med forbilder og rollmodeller. Jeg blir så utrolig glad når jeg ser så utrolig mange med norsk-pakistansk bakgrunn, de som er 20 i dag, 25, som gjør det så bra. Altså de, liksom, uansett hva de holder på med. Da ble jeg skikkelig stolt, og spesielt denne hashtaggen til Gaddafi Zaman som har vært skjedd på sosiale medier de siste to dagene. Ja, alle de ansiktene og navnene som har kommet fram som ikke jeg visste om, men, som er i jeg må bare spørre deg dette her, i og med at du tar dette her opp, ja. Sian som går ut og spør Noman, hva har dere tilført, hva har pakistanere tilført Norge, og jeg mener Gaddafi kommer med et fantastisk svar, og etter det så har jeg sett flere på sosiale medier, Modassar blant annet og flere, som har liksom nettopp skrevet hva pakistanere har tilført Norge. Noe, altså, for det første, altså, sånne elementer som Sian. Altså, hva tenker du? Altså, går det an å føre dialog med dem? Går det an å snakke til sånne elementer? Eller vil man bare isolere sånne elementer? Jeg tenker at det, hvertfall, hvis man ikke kan snakke med dem, så må man uansett hvertfall ikke tie. Man skal ikke før da. For mange år tilbake, når man bare hadde leserinnlegg i avisene, så sa mange journalister, yes, de er bare noen tullinger, vi gidder ikke bry oss om dem, de bare lager bråk, la de holde på. Men det synes jeg er feil tilnærming. Det er veldig viktig å bekjempe det hatet de står for, bekjempe den rasismen eller ekstremismen de står for, og andre grupper i samfunnet. Så hvertfall gjør det, altså, om man kan snakke med de, noen mener at vi burde snakke med de, andre mener at det går ikke an å snakke med dem. Jeg tror at noen av de kan omvendes, altså at det går an å snakke de til fornuft, det tror jeg. Hat og ekstremisme finnes i hele verden, og den er på fremmarsj, ser vi i Europa og i mange andre land i verden, altså den høyere ekstremismen, den er både i Brasil og ja, mange andre land. Så jeg tenker at vi alle som kan, må gjøre det vi kan for å bekjempe det hatet. Fordi hvis vi ikke gjør det, så kan det hende at de begynner å vinne terreng, og vi må ikke ta frihetene våre for gitt. Du skal ikke langt fra Norge, hvor de folk ikke lever i frihet. For eksempel Russland, det er ikke langt unna fra. Den debatten får vi overlate til en annen gang, Noman. Jeg skulle vært politiker, du hører det. Jeg skulle vært ordfører der, da. Ja, du har det i deg, men ja. Ordfører er jo ofte bare en sånn poppet. Ja, jeg vet. Klippe snorer om. Ja, det er så fint. Du passer sikkert om det også, altså, det er ikke det. Men Noman, vet du hva? Igjen, tusen hjertelig takk for at du tok deg. Bare hyggelig. Ja, kom her og delte dine kloke tanker med oss, og lykke til videre med alt, må jeg si.
Og lykke til med det gode jobben du gjør nettopp med å vise Pakistan fra en bra side. Og nettopp denne, altså jeg må jo bare si det, ikke sant? Det står respekt av at du er opptatt av å inkludere, og nettopp storsamfunnet skal aksept som muslimer som gruppe da. Det står det faktisk respekt av. Tusen takk til alle dere som har vært med, stilt spørsmål, kommentert og vært med oss. Ja, det var veldig hyggelig. Takk for at du hører på. Ja, takk for det du hører på. Noman, du får ha lykke til videre med NRK-jobben din og fremtiden. Og hvem vet, plutselig så er du ordfører i Oslo. ja, vi har det på teip. Ja, vi har det på teip, og vi vet aldri. Plutselig er det overskriften i VG i morgen, vi vet heller ikke det. Nei, men jeg må bare runde av det, Noman. Vi har holdt på lenge igjen. Tusen takk. Takk igjen. Takk, like jo, ta vare på deg, så kanskje ses vi plutselig på et annet. Det håper jeg. Ja, det håper jeg også. Okay. For det er ikke noe problem. Yes, ha det bra. Ta vare på dere. Allah Hafiz, som det heter på urdu. Og ha det bra. Khuda Hafiz. Ha det.